skjedde. Jeg hadde ikke gir hele veien. 90 kilometer uten gir. Det var helt jævlig. Så nå er jeg veldig skuffet. Og så har vi full agenda med ting vi skal fikse. Så kom igjen! Nå skal vi inn og hente startnummerne våre. Alt klart, og så skal vi sjekke syklene inn. Det er en ganske krevende løype, ganske mye høydemetere på kort tid. Vi kommer til å gå for Mountain Gel. Den veier 40 gram. Den inneholder 100 kalorier, 25 gram karbohydrater og 55 milligram salt. Så det vi kommer til å gjøre er å beregne hvor mange timer og minutter vi kommer til å beregne på sykkel. Og så blander vi det i den flaska her. Jeg sannsynligvis skal ha 6 eller 7 sånne. Sannsynligvis Karoline går for 7 eller 8. Det er det som blir maten vår i løpet av sykkelperioden. Og så har vi en flaske som er en aeroflaske av X-Lab, som er egentlig ganske genial, fordi da har du sånn sugerør som du kan drikke alltid med det uten å komme deg ut av aeroposisjon. Så vi kommer til å ha vann oppi det her i starten. Og så fyller vi på en gang underveis. Du har en mulighet til å fylle på her. Så nå skal vi sjekke inn, og så er det egentlig noen få timer til konkurransen begynner da. Ok, nå har vi sjekket syklene inn, alt er klart. Nå er det bare å gjøre seg klar til morgen. Så neste gang blir det post-race. Post-race report. Ha det da! Ja, da er konkurransen over. Det var tøft. Det er et ærlig løp. Kanskje du kan begynne med du da? Ja. Hvordan det gikk? Med svøm. Det var 14 grader i vannet, faktisk ganske kaldt. Ja, det gikk helt greit. Det var mye folk i vannet og litt kaos. Og så kom jeg opp, henter sykkelen, tar den med ut, skal gire, for det er liksom nedover helt på starten. Funker ikke. Jeg bare, fy fader. Og prøver å gire. Den skifter ikke på gira foran. Så jeg bare, ok, det går bare oppover. Dette her blir skikkelig bra. Men jeg tenker, hvis jeg klarer å kvalifisere meg til New Zealand uten gir, da har jeg i hvert fall gjort en bra jobb. Så tenkte jeg, ok, jeg prøver. Og spinner jo bare ut da. Problemet, ja, det var at det her batteriet, det hadde dette, ja. Fortsatte å sykle, kom på 90 kilometer, nei, jeg mener 45. Og da er det liksom mekanikerverksted, stopper der, bruker tid, henger opp sykkelen, prøver å gire, og han bare, og så bare, du har ikke batteri jo! Jeg bare, fuck! Og så var det bare, ok, og da var man helt på toppen, for det går jo opp dit, og så skal jeg sykle ned igjen, uten å gire. Så jeg bare, hadde 150 cadence, og på de få bakkene som var det liksom 350 watt, bare trykke på, og så ikke noe resten. Så kom på løp. Da hadde jeg jo litt sånn freshe band, fordi at jeg hadde sittet og spint i siste nedoverbakkene. Så jeg følte egentlig at det løp ganske bra, men det var jo, så det var medvind bort, og helt hinsides motvind tilbake. Helt sjukt, men det følte jeg gikk bra. Så kom jeg i mål, så deg, og bare begynte å grine. Jeg hadde ikke gir hele veien. 90 kilometer uten gir. Batteriet til giret mitt var borte. Så det er jo bare
hadde ingenting å tråkke på nedover, så jeg bare satt og spant. Det var jævlig. Jeg hadde ikke følt på at jeg hadde lyst til å grine. Jeg hadde ikke noe gir. Jeg tenkte liksom gir i kroppen da, sikkert da. Ja, det går bra, det kjære. Jeg hadde ikke gir. Men jeg hadde ikke nok gir på sykkel. Så. Ja, det var jævlig skuffende, fordi kroppen har ikke funket så bra, og så når du endelig prøver, så blir det teknisk dritt da. Men ja, og så gikk det noen timer da etterpå, for vi har ikke hatt mobil. Så kom jeg hjem nå, og så jeg at jeg ble 1. Og det betyr I'm getting a slot. Så nå ble jeg bare dritglad. Hva med deg? Jeg er litt misfornøyd, for å være helt ærlig. Kroppen funket ikke så bra, men vet ikke. Det var veldig tøft der ute. Det eneste som var veldig merkelig, var at jeg fikk sånn panikk i starten av svøm. Ja, da så jo jeg deg, og jeg bare, Tommy, nå må du begynne å svømme, for du bare sto i vannet. Jeg klarte nesten ikke svømme. Jeg fikk jo sånn der panikk i starten, så jeg skjønte ikke hva det var. Jeg brukte sånn 5-6 minutter bare for å skjerpe meg skikkelig. Så jeg gikk dårlig med svøm, og så var jeg skikkelig demotivert. På sykkel, kroppen var ikke der det skulle være. Pusha, jeg vet ikke, alt jeg hadde. Jeg tror ikke jeg var med noe bedre enn det jeg var i dag. Og så kom jeg på løp egentlig helt ok. Det er jo 2 sånn gigantiske bakker. Været snudde jo veldig fort, så første runden på vei tilbake var kanskje 8-9 meter per sekund, så du måtte jobbe på vei tilbake, men så andre runden var jo sånn ca. 13-14, så det var nesten umulig å bevege seg da. Du løp jo 1 minutt i hvert fall saktere tilbake på kilometer. Nå har vi vært her noen dager og gjort dette racet. Vil du anbefale folk å dra hit? Veldig vanskelig spørsmål, men hvis du skulle tatt en konkurranse, og det eneste grunnen til at du kommer til Sør-Afrika for å ta den konkurransen, så ville jeg ikke gjort det. Fordi at det er en av de tøffeste konkurransene som finnes i verden. 70,3 da. 70,3 mener jeg. Også det er vel utrolig mye vind. Det er vind konstant hele tiden. Det er jo ut fra vannet, og det blir alltid sidevind. Det er ikke så veldig fint der. Det er masse søppel, masse glass, masse ja, det er ikke liksom, du får ikke en fin opplevelse av å komme hit, men hvis man er her, sånn som vi er nå, og har lyst til å konkurrere også i tillegg, så tror jeg det ville jeg absolutt gjort. Ja, ta det som et stopp på en lengre reise for eksempel, det er kult. Men bare å reise helt hit, i hvert fall fra Norge, det er kanskje jeg ville valgt en annen. Men midt på treet. Ja, kanskje for en 3-4 da. En 3-4 terningkast. Så det som skjedde var at jeg fikk 4. plass med litt sånn panikkanfall og litt sånne ting, og litt dårlig form. Så jeg har masse å gå på, må hjem og trene. Og du fikk 6. plass? Ja, totalt. Ja, totalt, og så vant vi begge 2 age-gruppene våre. Nå er det bare å komme seg videre til premieseremonien. Og så blir det neste uke med litt sånn andre ting kanskje. Safari, ri på strutt. Ja. Welcome to our awards evening, and can we please start by you on this very, very challenging day with a hilly swim, finally to go along with the hilly bike and the hilly run. Give yourselves a massive round of applause for finishing today. Nå er jeg trøtt. Sitter i 18 timer på buss. Startet med at den var 2,5 timer forsinket. Så det har vært en flott natt. Men da har jeg tid til å tenke på hvorfor jeg satt på den bussen her. Det var jo fordi vi tok et miljøvalg. Og så tenkte jeg på tidligere denne uka her, så hadde Spark Sustainability et Instagram-oppslag omkring hvorfor folk velger mindre miljøvennlige alternativer. Og det er ofte på grunn av komfort.
Jeg kjente litt på det i natt, at hadde vært digg hvis denne reisen ikke tok så lang tid. Men på den annen side så tenkte jeg også, hvis busselskapet hadde hatt litt mer plass, kunne legge meg litt tilbake og ikke så harde seter, så hadde det vært mye bedre. Så kanskje også de har et ansvar til å gjøre at det er lettere å velge det. Gi mer komfort på de lange bussreisene, for eksempel. Men beste komforten får jeg hjemme i senga, så nå er det bare hjemme og sove. Natta!